Hei, det lysglemt. Det tirsdag 9. mars 2021. Nydelig solskinnsdag. Vi jobber med planlegging for valgkamp, og det jo helt fantastisk at vi klarte å samle disse underskriftene. Vi har fått registrert oss, og vi stiller, alliansen stiller igjen til stortingsvalg i hele Norge. Stortingsvalget 2021, 13. september 2021. Fantastisk. Jeg har akkurat hørt på Erna Solberg sin orientering om koronapandemien. Og innser jo at dette her er, innså det før, men innser det i hvert fall nå, at dette her er i det hele tatt veldig mye mer alvorlig enn det blir diskutert. For det man innser etter hvert er at dette her er ikke over i løpet av mars eller april eller mai, eller at man kan åpne opp igjen til sommeren. Erna sa jo det helt klart, at innreiserestriksjoner blir det hele sommeren. Og det betyr at turismeindustrien i Norge, den er død. Det samme er jo turismeindustrien nedover i Spania og rundt omkring, som er så avhengig av det, ikke sant? Det er ferdig. Så det kommer jo der en veldig krise, og en selvfølgelig en næringslivskrise, men så vil det komme en konkursbølge, og så vil jo det bli i sin tur en finanskrise. Og de må trykke penger, og det blir en veldig nedtur, og så prøver de da å flate over dette her med å trykke nye penger, som de klarte i 2008-2009, finanskrisen der. Det er ikke sikkert at de klarer det en gang til. Og vi ser allerede nå at det er i ferd med å bevege seg. Rentene i USA er snudd oppover, og denne vanvittige prisingen av bitcoin, ikke sant? Det er jo et forvarsel om at du kan se bitcoin som prising av en asset, men det er også en refleksjon av vanlige dollar eller papirpenger, og det er en kollaps av papirpenger i forhold til bitcoin, men kanskje vi får samme type kollaps av papirpenger i forhold til alle mulige andre assets, eiendom og aksjer og kunst og alt hva det er, at bitcoin sånn sett bare er en et forvarsel for hva som skal skje, at den ligger før i løypa. Og dette her er så alvorlig nå at folk må, og det gjør jeg for egen del også, man må på en måte gå gjennom scenarier og gå gjennom hele caset. Fordi det er noen, sånn som politikerne på Stortinget, de sitter godt i det, og de får sine lønninger og sine etterlønner, og de er sikret og får nye flotte stillinger og alt mulig rart, så det går ikke ut over dem, ikke sant? Men det går ut over er jo gjerne de på marginen, gjerne de som driver eget. Restauranter nå som går konkurs, må stenge, hoteller. Men den synlige delen med reiselivsbransjen, og det er jo bare toppen av isfjellet egentlig. Tenk på alle de som leverer til disse hotellene, vaskeritjenester, mat, strøm for den saks skyld. Dette her vil jo aktiviteten i økonomien går kraftig ned, og da går jo hele overskuddsmaskinen, alt det forsvinner. Men så prøver man da å skape en illusjon at det opprettholdes med da mer penger. Og det som ikke er skjedd enda, det er jo det at det trykkes nå helt vanvittig mye penger, for eksempel i USA. Men pengene har tilsynelatende fremdeles samme verdi som før man begynte å trykke disse veldige pengemengdene. Og det er, vi kan stå på kanten av en kollaps av verdien av papirpenger. Og det har skjedd før. Det skjedde jo 30-tallet i Tyskland og Weimar og så videre. Men det er på en måte i dagens moderne, liberale, progressive demokrati med vitenskap og presse og alt mulig, så blir nesten tatt for gitt at det er historie, og det kan jo ikke skje oss.
Det samme som krig ikke liksom kan skje blant liberale, progressive demokratier mellom disse. Og vi tar heller ikke høyde for at det kan skje ulykker med atomvåpen, beredskap og alt dette her. Jeg føler at vi kan være like før. Altså det, i det øyeblikket vi går fra å tenke på denne pandemien som noe midlertidig, og at ting skal bli bra igjen, alt blir bra igjen med regnbue som barna tegner, blir fortalt å tegne. I det øyeblikket vi går fra å tenke på det på den måten til å tenke på det til at samfunnet blitt fundamentalt transformert, og at dette ikke midlertidig, men at det er en type ny tid, da. Det før og etter, og det en annen tid etter, så konsekvensene av det det få som har tatt inn over seg nå. Men det gjelder også meg. Jeg jobber mye med det nå. For tenk for det jeg styrer over, da, som valgkampen til alliansen for eksempel, så innser jo jeg at denne sommeren så må jo vi jobbe valgkamp på en helt annen måte i alliansen enn hva vi gjort tidligere. Vi mye mindre opptatt av å møte folk ansikt til ansikt og snakke med folk og få den tilliten som alliansen avhengig av, som vi hele tiden har jobbet med, gjennom å ha stands på Karl Johans gate og rundt omkring i hele Norge og snakke med folk og ha ungdomsleir og alt sånt som vi har hatt tidligere, fester og julebord og den type ting. Vi må jobbe annerledes. Og jeg innser jo, jeg planlegger jo nå et løp som går frem til 13. september, til og med i hvert fall. Og jeg innser at vi må jobbe på andre måter, og det vil jo etter hvert alle andre også innse. Våre ressurser, den tiden vi skal legge, hvordan vi skal jobbe, den kommer til å bli lagt annerledes. Så dette er ikke over. Og hva konklusjonen blir når man får tenkt seg gjennom og da tar konsekvensen av at det en annen tid enn før og etter, det for tidlig å si når man virkelig får tatt dette innover seg. Jeg og alliansen fikk jo til det viktigste for oss, som var å samle disse underskriftene, sånn at vi samlet 5000 underskrifter, og da måtte vi samle for å få 5000 godkjente, samlet vi 8600 underskrifter pluss i vinter. Og klarte jo da det fantastiske nå at vi stiller til valg. Så det jo muligheter i dette her også, men hva konsekvensene blir på sikt. Jeg tror veldig mange kommer til å revurdere sin situasjon, sine mål, sin karriere, hvor man bor, hva man jobber med, hvem man sammen med. Det så transformerende dette her, at det vil bli en fase der folk vil bytte jobber, folk vil flytte på seg. Sånn som ting var, veldig mange var jo drittlei allerede før dette her. Drittlei av reguleringer og regler og lover og sosiale normer og tradisjonelle verdier i oppløsning av sitt. Og regninger og purregebyrer og sitte og taste inn sånne KID-nummer. Det i banken å betale og prøve å liksom svømme for å akkurat ha hodet over vann. Hele systemet jo designet for å presse folk til det ytterste. Og nå ser jeg det at de skal vaksinere. Målet å vaksinere alle voksne. Først det de gamle, og så det de utsatte, og så det byene. Og jeg skal ikke ha noen vaksine, altså. Jeg skal ikke ha noen vaksine. Hvis de prøver å tvinge på meg vaksine, så da advarer jeg folk. Hvis dere prøver å tvinge på meg vaksine, så anser jeg det som et angrep på meg, mitt liv, min integritet. Da skyter jeg dere. Skyter jeg dere og dreper dere. Hvis dere gjør det, så tvinger meg, holder meg fast og tvinger meg til å ta vaksine. Eller effektivt tvinger meg til å gjøre det. En ting å tvinge meg til å ta den vaksinen, men en annen ting hvis jeg da ikke kan gå i butikken og handle mat, hvis jeg ikke kan bevege meg fritt, og ikke være et menneske lenger, så det samme. Da skyter jeg dere og dreper dere. Så vet dere det. Og det mange med meg som kommer til å gjøre det.
min familie skal ikke ha noen vaksine. Det jeg ikke voldelig, men der drar jeg grensen. Så har jeg sagt det. Jeg veldig ikke vold. Jeg som Gandhi, og alliansen som Gandhi. Men hvis de tvinger på meg det svineriet der, da skyter jeg dere og dreper dere. Så det egentlig veldig greit at folk sier fra nå allerede før. For nå det ingen som har tvunget på meg dette her ennå, så det på ingen måte at jeg bare sier fra på forhånd at sånn kommer det til å bli. For jeg ser det kommer. Men det kan vi ikke akseptere. Og det også det så mye som kommer frem nå, og det denne uredeligheten, for det smitten i Norge jo først og fremst blant innvandrerne i Oslo Øst, og innvandrerne i Drammen og de innvandrertette byene Lillestrøm. Og det jo der problemet nordmenn med stor N oppi småbygdene og kommunene rundt omkring i Norge jo forsiktige som bare den å bruke munnbind og alt mulig. Hadde Norge bare eksistert av nordmenn med stor N, så hadde jo dette vært under kontroll allerede. Problemet at det innvandrerne som da, og så prøver man å si det pent at de forstår ikke, og de må oversette kommunikasjonen og så videre. Men realiteten jo at de gir mye mer blaffen, på godt og vondt. Vi har noe å lære av dem også, men i den grad det smitte og det reelt, og at det må da holdes nede, så det innvandrerne som hovedproblemet nå, og det får de seg ikke til å si. Og derfor det et sånt hykleri der. Og kan vi gjøre noe med det hykleriet? Kan vi få det slik at det blir differensierte tiltak, at det blir hardere tiltak mot innvandrere fordi de innvandrere, fordi de ikke norske, da har vi kommet et stykke. Men det de så programmert til å ikke få seg til å gjøre da. Så i stedet så blir da hele Norge, alle nordmenn, nordmenn med stor N og nordmenn med liten N, som jo da ikke nordmenn, blir utsatt for de samme drakoniske tiltakene, fordi da de så nye landsmenn ikke bryr seg i blaffen. Men dette må vi snakke mye mer åpent om, og mye mer direkte om. I det hele tatt så det som må til nå, for å få Norge på rett kjøl igjen, stoppe masseinnvandringen, begynne massiv repatriering, sende innvandrerne tilbake, stoppe galskapen med pengetrykkingen, stoppe boblene i økonomien, i boligmarkedet og så videre som kommer av det, stoppe galskapen med masseabortene, og stoppe hele denne pandemihysteriet. Det jo en sånn teknokratisk greie. Det jo de slår ned på dette her og stenger ned samfunnet fordi de kan, ikke sant? De har verktøyene, det en maktmanifestasjon. Hvis du gir folk muligheten til å utøve ekstrem makt, så bruker de den, og det er det staten gjør nå. Bordet fanger for dem. De føler at de må gjøre det. Men for å få Norge på rett kjøl igjen, så jo dette her en åndelig kamp. Det det man må innse. Det i bunn og grunn en åndelig kamp om makt, om struktur, om forutsetninger, om hva vi tror på, om hvem vi tror på, om hvem vi aksepterer å bli herset med, og hvem vi ikke aksepterer å bli herset med. Dette i bunn og grunn spørsmål om trosoverbevisninger som mye dypere enn politikk. Politikk på en måte bare krusninger på overflaten, mens det åndelige da de virkelig dype strømningene dypt nede i Atlanterhavet med Golfstrømmen, så da de åndelige tidsstrømningene i vår tid, som da kristendom, som er judeo-kristendom, altså de abrahamittiske, og så har vi nå islam som kommer som en sånn tredje
abrahamittisk bein i Europa, hvor kristendommen og jødedommen allerede da etablert. Og så har vi da denne moderne tiden med vitenskap og vitenskapelig metode og demokratiet og disse overbevisningene om at demokratiet så fortreffelig, uansett hva som skjer. Det jo de tidsstrømningene der, å få opp noe annet der. Og det gjør jo også at de politiske initiativer som ikke gjør noe eller har ambisjon om å gjøre noe med selve tidsånden, det åndelige aspektet ved tidsånden, de nytteløse, håpløse og et slag i luften. Fremskrittspartiet har vært 30-40 år meningsløst bortkastet arbeid fordi det ikke har en åndelig dimensjon over seg. Og nå har en del av sånne tidligere FRP-ere da gått over i nye gamle demokratene som akkurat det samme. Det finnes ikke et åndelig aspekt over dette demokratene. Overhovedet ikke, og derfor har det heller ikke noe appell blant unge eller noen ting. Hvis mot formodning disse demokratene skulle få til noe, så vil det alt som gjøres innenfor partiet demokratene er bortkastet energi. Alt som legges ned av arbeid, tid og valgkamp, alt er fullstendig bortkastet. Akkurat som alt arbeidet som ble lagt ned i Fremskrittspartiet i 30-40 år, viste seg å være fullstendig bortkastet. Og det fordi at man ikke har denne åndelige dimensjonen, og det jobber vi med i alliansen, det jobber jeg med som leder av alliansen, at det det åndelige aspektet som må opp og frem. Og det ikke alle som innser det der ute, blant aktive og blant velgere og blant media og alt mulig, men det kan ikke jeg eller alliansens kjernepersoner bry oss all verden om, fordi det det åndelige som det viktige. Og folk programmert til å ikke tro det. Folk programmert til å tenke at det åndelige ikke det mest vesentlige, men at det på en måte lattelige små politiske vedtak om bompenger eller fartsgrenser på veiene eller skattenivå 39% eller 38% eller moms og jordbrukspolitikk men det jo over det viktige jo det åndelige. Og det åndelige i dag en sånn kvasi greie som et sånn teknokratisk liberalt progressivt åndelighet, altså modernisme da, som springer ut av kristendommen, som som er blitt gjort sånn steril. Mens den egentlige åndeligheten i Norge, de dypeste åndelige strømninger i Norge, de jo mye dypere enn kristendommen. Det er folket, blodet, jorden, de båndene vi har til hverandre, at vi har et sånn patriarkalt system hvor mannen og odelen går fra far til sønn, giftemål, barn, familie, kjernefamilie, jula har ikke noe med kristendommen å gjøre. Vi hadde jul mye før kristendommen, og kristendommen et tynt lag på toppen. Det mye, mye dypere lag, og det ned på det nivået vi må jobbe med det, revitalisere det. I dag så bevisstheten rundt de dypeste åndelige lagene og viktighetene, det dessverre veldig lav. Og derfor man også vind for våg, som svenskene sier. Altså, man blir påvirket av alt mulig rart, og filmer fra Hollywood, og nettjenester som latterliggjør og river i filler, sånn konsepter som venn, ikke sant? Friend, venn, en venn, en frender i det norrøne, i det som egentlig oss. Det hadde du en frende, så det var noe, altså. Det var mer enn bare et klikk. Ja, venn, sånn hei og hå, det en frende i oldtiden, det var mer som en blodsbror. Så de river i filler det som det egentlige oss, og det der vi må sette opp en motstandskraft, det der vi må jobbe med å rive ned selve strukturen, staten, altså det svineriet som faktisk ligger opp til dette her, det det vi må ta tak i.
Og jobbe med å eksponere det, sånn som WikiLeaks, ikke sant, gjorde fantastisk jobb med å dra ned legitimiteten. Jeg traff jo Julian Assange og pratet med han om det. Og der det jo også skjedd så mye, fordi folk innser jo nå at valgene i Vesten stjålet. I USA nå, og i Norge så jo valgene vært stjålet i hele vår livstid. Det ikke mulig i Norge å få opp et virkelig opposisjonsparti. Alliansen jo et eksempel på så mange ting, men del nå nektes jo alliansen adgang til NRK og Arendalsuka, og senest var det Resett og Dokument, og alle boykotter alliansen, og det eksponerer jo systemet, eksponerer hvordan virkelig opposisjon. Samtidig så det jo da fantastisk med alle de tusener av stemmer og støttepersoner som alliansen har. For det viser jo også dem at det noe her, det noen strømninger som de ikke har kontroll på. Og det jo det alliansen handler om. Alliansen handler ikke om å gjøre som Fremskrittspartiet og få inn på tinget og vokse opp til 20-30% og så bare skuffe alle velgerne. Politiske løsninger innenfor systemet slik som det, systemet designet nå for at ikke det skal komme noen alvorlige forandringer. Det skal fortsette omtrent som det liberalt, progressivt, mer og mer globalisme, mer og mer globalisering, masseinnvandring, teknokratisk, mer og mer teknokratisk. Altså bare regelstyring og jeg føler nå jeg får regninger som printet av maskiner og purringer og purregebyrer som printet av maskiner, sitter jeg der med nettbanken helt upersonlig, taster inn KID-nummer for å betale. Altså det så vanvittig umenneskelig. Vi ferdig med å bli en sånn transhumanistisk hvor vi maskiner herser med oss, rett og slett. Programmerte maskiner herser med oss, legger på avgifter og strafferenter, og det er ikke en maskin, altså det ikke et menneske i andre enden, det bare banker ut, det står rundt omkring og spyr ut regninger og avgifter og KID-nummer og, som vi da må forholde oss til. Skatteetaten og det samme greiene. Og det noe vi skal bruke denne krisen til, så det jo det å si nok nok. Sette en stopper for denne galskapen. Og kreve noe helt annerledes. Kreve en transformasjon. Og det skjer ikke med små grep, altså. Det skjer ikke med små grep. Så den alliansen velgerne, vi det håpet som Vi de som ser ting klart. Vi de som ser at ting må gjøres fundamentalt annerledes. Det rekker ikke å bare sette opp enda et nytt FRP, og så tro da at man kan jobbe politisk med sakspørsmål, og kanskje få endret en fartsgrense her, og noe kvoter på noe fisking der, og så småtter de som det er bare tull. Det er selve det åndelige fundamentale som må endres. Og der alliansenvelgerne, spydspissen, de ser dette tydelig. De de klokeste, de de mest intelligente, fordi man ser det systematiske som der må gjøres. Det annerledes, og alliansen således en det en gnist til den illen, den flammen som må komme for å få gjort ting annerledes. Alliansen ikke bare enda et parti. Vi en helt transformerende, revolusjonær politisk og åndelig bevegelse for noe helt annet. Vi ikke med på å bare at systemet, det teknokratiske systemet, det liberale, progressive skal bare kjøre på videre. Fordi
det har en ånd I seg selv, sånn som samfunnet blitt nå. Det har en vilje I seg selv. Det skal være mer og mer system, mer og mer elektronisk, mer og mer digitalisering. Menneskene skal bli mindre og mindre vesentlige. Våre mellommenneskelige bånd skal bli mindre og mindre vesentlige. Det skal bare være maskiner, formelle strukturer, globalisering via FN, I stedet for at jeg skal ha kontakt med naboen og ha politisk makt med naboen. Nei, det skal være slutt på det. Det skal gå via FN og internasjonale strukturer skal på en måte trykkes ned på oss. Så de båndene på en måte på bakken, de skal rives I filler, og så skal alt opp til stjerna på toppen, og så ned igjen. Det det de ønsker. Og det det motsatte av det alliansen ønsker. Alliansen menneskelig for mennesker, mens alle de andre partiene og det teknokratiske systemet, hele systemet slik det for maskinen, for strukturen, for det politiske, for det globale, for det globalistiske, for det sinnssyke som må ødelegges. Og vi må være forberedt nå altså på at dette her blir ikke gratis. Vi har en mulighet nå til å snu denne krisen og den galskapen som rundt dette til en bevissthet og så en handling som vil koste noe, som vil koste mye. Så folk må begynne å tenke annerledes på det, forberede seg på et transformativt øyeblikk som det store definerende øyeblikket I vår generasjons historie. Og da snakker vi om et enormt øyeblikk, alla den franske revolusjonen, alla den russiske revolusjonen, alla første verdenskrig, andre verdenskrig, alla I moderne tid, det måtte være Woodstock, altså den seksuelle revolusjonen I USA, hvordan rocken, Koreakrigen, altså noe som I ettertid da vil ses på som det store transformative narrative eventet, hendelsen, og det ligger I hele, altså de som kommer til å få til dette her, det de som nå I opposisjon til systemet og til lockdownen, og altså det som vi på en måte kaller den alternative bevegelsen, for mangler et bedre ord, det jo kun I ettertid at dette her blir veldig, veldig tydelig. Den franske revolusjonen, den russiske revolusjonen, starten på første verdenskrig, alle de tingene, de veldig sånn tydelige nå I ettertid, men hvis du var midt oppi det, så var det mye mer kaotisk, mange forskjellige typer fronter og forskjellige bevegelser, og man hadde fremvekst, og man trodde man fikk pushet ting tilbake, men I ettertid så blir det liksom, det franske revolusjonen, russiske revolusjonen, starten på første verdenskrig, andre verdenskrig, Så vi I fortakten nå til noe sånt. Og helt klart at ettertiden vil se på da det første året med korona som vi nå gjennom, som en slags oppløper til et eller annet det transformative som der vil komme. Jeg tror ikke at ting bare kommer til å gå tilbake til sånn som det var til normalt. Vi på en måte forbi Rubicon, vi forbi... Men der det så utrolig viktig også at vi som I alliansen som ser dette her, at vi legger frem da en visjon, en positiv, god visjon som folk kan tro på og jobbe for. Og det jo da å gjøre Norge norskt igjen. Norge for nordmenn. Det ikke noe feil med å si det. Norge et land for nordmenn. Med stor N. Det vårt land. Det vi eier det. Her skal vi styre. Her skal vi bygge et godt samfunn. Så kan vi ha noen få fremmede. Så kan vi integrere noen få fremmede hele tiden. Men ikke I den massive industrielle skala som har vært I vår livstid. Nå, I hvert fall de seneste 30-40 årene. Tenk på det som et organ, en stor eik som vokser. Den vokser kanskje med en halv prosent. En svær eik. Vokser som et gammelt samfunn, sånn som det norske.
vokser kanskje med en halv prosent I året, eller jeg vet ikke hvor mye en svær eik vokser, kanskje mindre enn det til og med, og det organisk vekst. Det det samfunnet vi kan ta inn en halv prosent, en tredjedels prosent I året med nye mennesker, og kanskje integrere da det, dette her. Ikke sånn som I Norge og Sverige, nå hvor det bare veller inn med fremmede. Det nytter ikke å håndtere det, og, og vi har et godt samfunn, vi skal være stolt av det, vi har det norske språket, vi har historien, vi skal vekke til livet de gamle kulturlagene, de virkelig gamle åndelige strømningene fra før kristendommen. Det skal integreres med noe kristendom til, til noe nytt, men, men det ikke sånn at Norge et kristent land, vi et norrønt, hedensk, land med 10, 20, 30 000 år med hedendom og så et tynt lag med kristendom på toppen som har stjålet mye av institusjonen og jula og, og mye. Og vi må se på oss selv annerledes. Vi ikke et land som har 1000 år med kristendom. Vi et folk som har 10, 20 000 år med historie og kultur og åndelige lag og så kom kristendommen inn døra bare nå liksom I forrige år. Det bare et tynt topplag. Og det ikke nødvendigvis å disse kristendommen. Jeg anser Jesus som en spennende profet, kvite krist, det kaller jeg han. Det måten å se på Jesus på, og det gjorde også de norrøne til å begynne med, når kristendommen kom, da var kvite krist, ble tatt inn I panteonet, sammen med Odin og Frey og Thor og Frøya og Loke og Balder og alle sammen, og Kvitekrist ble da en ny gud I Pationet som hadde spennende ting å komme med. Fredelige ting og forsoning og passet inn. Men så skulle da kristendommen og kirken bli alt og innførte dette her med vold. Og det vi må innse, det det at den situasjonen vi I dag, den sinnssyke politiske situasjonen, det en slags videreføring av det. Altså, vi hadde ikke hatt den vanvittige, crazy situasjonen vi har nå uten kristendommen I bunn. Og det ser vi på andre land som håndterer dette annerledes, hvor kristendommen ikke har tatt rot på samme måten. Se på Kina, hvordan de nå håndterer dette helt annerledes. Men det en slags sårbarhet I oss for autoritet, for å føye oss, for å være redd for virus og være redd for døden, ikke minst. Det jo dette her, ikke sant? Vi kristne veldig redd for døden, og det jo det som skremmer oss med dette virusnarrativet. Åh, vi må redde liv, og så mange har dødd. Og... Mens våre norrøne forfedre, de var mindre redd for døden, mer et naturlig forhold til døden, og mer da, et naturlig forhold. Hvis du leser Håvamål, så der... Det å kjenne, som grekerne også sa, ikke sant? Memento mori, vær klar over din død, og lev på en måte hvor du klar over at du skal dø, og dø godt på en måte. Det er som kristne som vi da, så det nesten en sånn selvimotsigelse. Snarere er det noen sånne, sånn sinnssyke tanker om å leve lengst mulig, flest mulig skal leve lengst mulig, og folk skal ligge syke på sykehuset, gamlehjem I 10, 20, 30, 40 år, holde liv I dem. Det galskap, ikke sant? Og så skremmes det, og de gamle dør, og det viruset og greier. Alle skal dø. Sånn det bare. Dø godt. Det det folk bør tenke på. Hvordan kan jeg leve sånn at jeg dør godt, meningsfullt, riktig? Vi læres ikke opp til å tenke på det, snarere læres vi opp til at man nesten ikke skal dø, og derfor kan de skremme oss med dette dødsnarrativet rundt viruset. Det så viktig å forstå hvordan vi har havnet her vi da. For det sinnssyke ting. Vi er fanget av åndelige, dype, spirituelle narrativ, og når vi da fanget av det, så kan vi manipuleres av de narrativene. Det det som foregår. Og det vi må gjøre å gå dypt I oss selv, ikke bare overfladig. Det politiske på toppen, det på en måte bare et teater, et skuespill. Det overhovedet ikke det viktigste. Det viktigste de dype, åndelige strømningene. Å gå dypt I det, og finne tilbake til oss selv, hvem vi egentlig det jo der. Vi
Vi trenger bare børste unna en del av manipulasjonen på toppen. Og det veien videre. Et godt, norrønt, familieorientert samfunn. Folk og jord og blod og jord, samtidig som vi internasjonale. Samtidig som vi reiser mer enn i gammel tid. Samtidig som vi har iPhones, og vi har tilgang til medier og så videre. Men vi har et godt samfunn hvor barna blir skjermet for den verste avarten av Hollywood-svineri og Silicon Valley-svineri, hvor barna blir skjermet for aseksuelle avarter og narkotika og alt dette her. Altså hvordan vi på en måte, hva slags oppvekst vi gir barna våre, det en god markør på hvor godt samfunnet Så jeg tenker veldig mye at det vi skal se på en måte, Astrid Lindgrens verden, som en slags sånn, selvfølgelig en slags glansbilde fremstilling, men likevel da en fremstilling av hvordan en god barndom Et norrønt Astrid Lindgren-verden som samtidig internasjonalt orientert. Folk reiser, folk har iPhone og har tilgang til informasjon, en kunnskapsnivå som mye høyere. Det går an å lete opp ting, få bukt med feilinformasjon og manipulering. Et fantastisk samfunn, og det kan vi få til igjen. Og på ganske kort tid i vår livstid, så dette mulig å få til. Det den visjonen som vi i alliansen leverer. Mye, mye, mye sterkere identitet om hvem vi og hva et godt liv Så med det, hilsen til alle venner og utvidede vennekretser og hele Norge. Norge først.